10. oktober. Nydelig dag. Og jeg har nå syklet forbi alle de her løvene hver dag. Så nå holder jeg på å samle det opp. 29. oktober. Og jeg må bare plukke inn det siste. Nå er det både småspist her i en stund. Hvis de er for små, vi spiser hønen. Altså, helt nytt for meg å forstå at man kan dyrke løken til høsten. Det er ikke så mange ting man kan dyrke. Nei, det vi kan dyrke, det dyrker jeg. Og så lykkes vi noen ganger, feiler noen ganger. Men sånn er det jo her i livet, skjønner du? Mesteparten her er masse. Det er litt sånn vårfølelsen å drive og dine litt. Men det her er bare første snøen. Det er ferdig en brøytebil. Og videre. Her har jeg samlet jord. Denne jorda ble jo brukt i fjor til forskjellige planter. Og den er næringsfattig nå. Og det vil jo frø ha, for de har jo med seg matpakker selv. Så jeg fyller bare opp her. Jeg skulle si at et par av mine kjepphester etter hvert som jeg har lært litt mer de siste, ja, 4 år siden kanskje jeg startet, 4-5 år siden jeg begynte så smått på noen urter. Men det jeg i alle fall har lært, er at de plantene som blir størst og gjør stor avling og veldig artig, er gjerne hybrider som jeg ikke kan ta frø av selv. Litt av poenget er jo at jeg har lyst til å, er det noe jeg liker veldig godt, så vil jeg kunne la det gå i blomst. Så har de insektene det bra, og så får jeg det bra. Men det at jeg ikke trenger å bruke så mye penger på å kjøpe nye frø. Jeg tror det var frossen her i dag. Denne jorda har jeg prøvd å holde, bevisst prøvd å holde tørr. Sånn at den skulle gå an å bruke den i mest på vinteren. Eller tidlig om våren. Den var visst frossen. Og alle de hvite flekkene vi ser her er altså ikke isopor. Det er rester fra fjorårets chili og paprika. Og her er det så vært så fint å få sånn her. Her er litt avispapir. Det er ikke den. Her gjenbruker jo all jorda. Men jorda blir jo aldri ødelagt. Den kan bli utarmet. Og det blir den gjerne med sånn monolandbruk. Variasjon er alltid bra. Det finnes stadig sånne små plastbiter og sånn. Rester fra de gamle potten, for eksempel. Veldig greit med sånn her jord som er litt luftig. Det er jo det de her hvite trykkene er med på. Så gjør jorda luftig sånn at de bittesmå røttene skal klare å komme seg gjennom. Det er forskjellen på en såjord eller en kaktusjord. Det er mer sand i den er lettere, den drenerer bedre. Enn en jord for ferdig utviklet planter. De trenger både mer næring og de tåler litt mer struktur. Perlitt heter de hvite, eller perlite. Noen sier det på engelsk, noen sier det på. Den er i alle fall kjempefin å bruke. Jeg tror vi satser på de asiatiske. Det er jo forskjellig, det er tatsoi, mitsuna, den type grønnsaker. Og jeg så de ganske tett, i hvert fall.
frøene små, og jeg lar de sjelden bli så veldig store før jeg spiser. Sånn er bare et eksperiment for i år. Jeg fikk jo så ekstremt mye egne frø i 2018. Så jeg kommer til å lage meg en ladning inne også med sånn. Og hva heter det da? Microgreens, eller hva det heter. Så det er den første vekka. Jeg har ikke laget etiketter, så det er veldig, veldig, veldig viktig det å merke det som man har gjort. Men man tror man husker det. Nei, det gjør man altså ikke. Vintersalat. Jeg bruker opp alt, for jeg kommer til å stå inne også for å få det fortere i gang. Dette er sånn at jeg kan bare stå her og komme som de passer seg. Så er det litt i en liten klump. Oi, det var et frø som hoppet. Så er det litt i en, ja, hva skal jeg si, som en klump. En sånn teori om at frø vil ikke sette seg med bestemt avstand i naturen. Jeg tenker at kanskje de liker å prate med hverandre og kommunisere på noe vis. Ja. Det var vintersalat. Og så det vinterfotlag, den synes jeg jo er enda bedre. Den er litt så syrlig og har sånn. Det kommer ikke så veldig mye ut av en sånn pakke. Fyt sånn. Vi bruker opp denne pakken. Så vi ser her, vi er ikke særlig store i frøene. De holder... Ja, litt frø da. De vekser så sakte, så jeg må bare merke det her godt, og så lar jeg de bare stå. Dit kommer jeg. 1, 2, 3, 4, 5. Takker den der. Og så sellerien. Det var bare tilfeldig at jeg hadde med meg de her frøene i dag. Jeg skulle så de en annen gang, så fikk jeg ikke tid. Den rosa sellerien vet jeg jo at vekst bra. Det blir sikkert alt for mange planter her også. Derimot har jeg ikke vannet det her enda, og det jeg bruker å gjøre med de plantene som står inne her. Jeg tror faktisk allerede at det har spiret en valmue. Det er dumt for den dør. Det vannet det ikke, jeg legger på snø. Vanligvis så skal vi ikke ha det så varmt for vinteren. Vi kan godt ha mildvær og sånn, men ikke sånn som i fjor, når november ble, hele november var så varm. At de stakkars plantene trodde at det var blitt for bra. Vi kan kalle den for Asia Mix, det tror jeg på plass å skrive. Ja. Det her er den som heter... Den heter bare vinterportulak. Jeg har jo også inngått et lite... Jeg vil ikke si det veldig nå, men jeg har bestemt meg for å ikke kjøpe frø i år. Og det holder hardt. Nå begynner jo frøkataloger og frøfirmaer å åpne opp overalt. Men jeg har bestemt at jeg har så mye frø. Jeg skal ta vare på det jeg har. Bruke de opp. Og så skal jeg prøve å... Jo, jeg har lov til å kjøpe en ting, for det mislykte jeg i går, og det var bondebønner. Men utover det, nei, ikke lov. Men nå er det snart nytt år, så da kanskje jeg lager meg en ny regel. Skal vi se. Rosa selleri. Har ikke den et navn? Det heter vel Chinese pink. Og så valgte de cambrai. Gud, jeg er god i det her språket. Ikke vet hva jeg er. Men jeg har 2 vintersalater, så det er veldig greit å vite hvilken. Og den her, tror jeg det er den som vokser saktest. Det er fint å finne ut av det.
hva man liker, og smak, og... Jeg skulle ha brillene med meg ut, men det har jeg ikke. Så jeg må bare lese litt. Sånn. Hele den røkka der. Hele den og den og den. Ja, så har alle fått navn. Jeg har jo ikke med meg frø til resten. Jeg har 3 rader igjen. Jeg skal gå ut og hente snø og legge på. Jeg henter litt snø. Nå skal jeg gå og fortsette med litt andre ting. Hei! I dag er det den 16. desember, og jeg har litt vinterarbeid. Det vil si, det her er jo bikubene, som dere kanskje ser. Det er egentlig ikke noe arbeid med de nå. Jeg kan ikke gjøre noe fra eller til. Men, nysgjerrig som jeg er, så må jeg prøve å høre om det lyder. Der suser den. Fint. Og den har fint. Vanskelig, for den står så langt frem. Jo da, den er i orden. Og det. Det er 4 som jeg vet ikke mye i. Den 5. som dere egentlig står på her, har jeg pakket inn for at jeg synes det var så mye fugl her. Og fuglene, de kan faktisk... Hvis jeg flytter dere dit... Ja, det blir jo perfekt. Jeg prøver å se om det er lyd i den her enda. Titt-tutt. Man skal jo ikke plage biene om vinteren. Og banking og dunking og snø som detter ned av trær og sånn er ikke noe særlig bra, for det stresser dem. Nå bråker jo jeg litt, men det her har jeg gjort for å holde fuglene unna. Denne kuben var ikke så sterk. Men de lever i hvert fall. Nei, briller ute, det funker dårlig på meg. Så da... Eller det er ikke nødvendig for meg heller. Men fremdeles. Det har vært veldig mye fugl rundt den her serverte. Og det her opplegget mitt klarer jo ikke så veldig ut. Men jeg prøver i hvert fall. Nå så snøen er borte igjen, så kanskje jeg klarer å få den her i bakken. For fuglene er ganske smart. Kjøttmeisen for eksempel. Man kan gå bort her, og så dunker han litt på her. Og da kommer det gjerne en av de her vaskbiene ut og tar liksom, hva det er for noe, hva du vil. Da tar han den. Det er ikke kjøttmeis uten grunn. Men se på den utsikten dere. Hurra, ikke det. Der. Se på den himmelen. Hæ? Jeg må ned og se på de 2 siste kulene også. Alle 7 er i livet. Men det er jo enda tidlig på vinteren. Enda kanskje 4 måneder til at jeg får se hvordan de har det. Og her har reven vært og gått. Ser du sporene her? Her har reven gått. Ganske store føtter. Jeg vet ikke om dere så det der. Jeg klarer ikke å snu det her kameraet. Den er ikke enig med meg, den telefonen. Og den er jo på tur å dø. Det er jo ikke så bra. Det jeg har på føtter nå, er jo brodder, så du hører lyden veldig godt. Skal vi se om jeg klarer å filme det. Tjoho.
Så ser du, der ser du det. Joho! Det må man ha når man bor her, for her kommer det vann opp og fryser på. Så har ikke jeg kunnet gått over her til hønsehuset, for dette er is hele veien her. Hver vinter. Språket. Jeg glemmer av høn her. Det er ikke bra. Og så har jeg den... Jeg må prøve å snu kamera. Her er den inngjerda delen. Ja, akkurat nå var det ikke noe, for nå sprang hunden forbi. Men her er masse småfugler på mine småfugler.